i sitt virke som handelsmann. Min far brukt Word Perfect og opplevd å skrive mer effektivt fordi at man kunne slette tekst som ble feil og lime inn tekst fra andre kilder. Selv så bruker jeg nettbasert Web 2.0-basert skyverktøy som gjør det mulig å koble meg sammen med andre mennesker. Jeg kan samarbeide med andre, jeg kan arbeide effektivt og produsere ting som jeg før ikke hadde mulighet til å gjøre. Jeg kan dele og ta del i andres kunnskap, og jeg kan ikke minst lære på helt nye måter. På mange måter så representerer nye skybaserte verktøy et nytt paradigmeskifte som gjør at vi får helt nye måter å tenke på, nye måter å samarbeide på og nye måter å lære på. For meg så står livslang læring spesielt sentralt. Jeg inne i et læringsforløp, og jeg skal lære resten av livet mitt. Da trenger jeg strategier og metoder for å lære effektivt. Ikke bare alene, men også sammen med andre. Og personlig læringsnettverk handler for meg om å bygge opp personlige relasjoner med mennesker som jeg kan nå tak i på effektive måter, både fysisk og digitalt. Jeg liker denne definisjonen godt. Et personlig læringsnettverk er et nettverk av mennesker som du kobler deg sammen med det formål å lære. Det store spørsmålet er egentlig hva slags type verktøy skal du bruke? Og svaret ligger i at et PLN er personlig, så det vil variere for hver enkelt person. Og for meg så betyr PLN at jeg bruker verktøy som gjør at jeg kan kommunisere med andre, jeg kan samarbeide med andre, og jeg kan skape innhold og dele alt dette med andre. Og jeg har over tid satt sammen en portefølje av nøye utvalgte tjenester som jeg er komfortabel med å bruke, som jeg vet at jeg kan funksjonaliteten på, og som jeg bruker effektivt, og samtidig som jeg vet at andre også bruker. Fordi at da er det lettere å samarbeide med andre og dele det sånn at andre får ta del i det jeg lager. En strategi for å forvalte informasjonen som jeg leser i livet mitt, er å lage den digitalt, sånn at jeg kan lett søke den opp i fremtiden. Jeg bruker flere systemer til det, og har prøvd ulike varianter opp gjennom årene. Først så begynte jeg med et system som heter Delicious, men det sluttet jeg med i rundt 2010. Og så gikk jeg over til å lage ting i Evernote, men jeg har også brukt en tjeneste på web som heter Scoopit, som gjør det mulig å veldig raskt når jeg leser noe, markere denne artikkelen som noe som skal lagres i mitt Scoopit-system og deles med andre. Det jeg brukte også spesielt masse til er å se på hva andre har delt. For eksempel så skriver professor Arne Krokan en del om MOOC og deler mange artikler og ressurser på web som interessant. Og han skriver en begrunnelse for hvorfor dette relevant, og det synes jeg gir meg veldig masse. For sånn bidrar for eksempel Arne Krokan og flere andre til å hjelpe meg med å filtrere ut informasjonen som jeg kan ha nytte av. Jeg følger nemlig ikke person, men jeg følger temaet. Og dermed så får jeg mange forskjellige personer sitt synspunkt og sine innsamlet ressurser på det spesielle temaet. Og det er en effektiv måte å lære om et tema i dybden og ta del i det andre har gjort. Og samtidig så kan man bidra med å dele tilbake til fellesskapet hver gang jeg vil for eksempel scoop markere en webressurs da. Twitter, ja, det er jo et veldig spesielt verktøy som... Det var en lærer som sa at Twitter er egentlig som et utvidet personalrom. Det synes jeg er en veldig god beskrivelse som jeg kjenner meg selv igjen i. Se på alle de hodene her. Kan liksom toppe inn i dem via sosiale nettverk som Twitter. Og det synes jeg er veldig givende, fordi at da kan jeg spørre ikke spesifikke personer nødvendigvis, men kan spørre ut i etter, og så er det noen som er interessert i samme tema, eller har den type kunnskap jeg er på jakt etter, som kan svare. Og for å lykkes på Twitter, så må man egentlig pleie og vedlikeholde nettverket som man har bygd opp, og det jeg merket i perioder når jeg er lite aktiv, at da får jeg ikke så mye respons neste gang jeg svarer, mens hvis jeg nylig har delt masse og har engasjert meg i det andre har spurt om og delt, så er det større sjanse for å få svar neste gang.
så her litt sånn går vinninga opp I spinninga tankegang, men Twitter absolutt et verktøy jeg vil anbefale å vurdere for de som vil bygge nettverk av fagfeller og liksom bruke potensialet som ligger I et digitalt personlig læringsnettverk I praksis. Hvis du ser på den figuren her, så synes jeg den veldig representativ for hva denne nye PLN-baserte tilnærmingen kan bety for læring og undervisning. Det handler nemlig litt om å snu gamle tankesett på hodet. Du kan få en helt ny måte å lære på, der studenten I større grad settes I sentrum for sin egen læring, og der individtilpasset læring blir mer vektig. Fokus på egne læringsstrategier og det å forstå og arbeide utifra læringsutbyttene blir sentralt. Jeg har prøvd en PLN-basert tilnærming til undervisning I et øvingsopplegg I faget sosiale medier som jeg har undervist. Og derimot studentene blogg og del erfaringer og gi kommentarer til hverandre via blogg, men også ut og prøve å bygge sosiale nettverk med Twitter og andre verktøy. Og prøve å tappe inn I kunnskapen som ligger der ute. Det begrenser ikke man forteller I løpet av et semester I et konkret fag, og jeg tror at kanskje en suksessfaktor I PLN-sammenheng å tørre å tenke tverrfaglig over lang tid, og bruke det som metodikk. Og det ikke sikkert det passer for alle, så kanskje man skal være litt forsiktig med å designe undervisningsopplegg som tilpasset alle sammen, Men jeg tror absolutt at det har veldig masse for seg, og at man kan lære på helt nye måter, og kanskje øke motivasjonen til hver enkelt student, når man bruker en PLN-basert tilnærming til undervisning og læring. Lærernes rolle I en PLN-sammenheng mer som tilrettelegger for læring, og motivator og veileder. Så man som lærer overhodet ikke overflødig, men det litt sånn som I Flipped Classroom-tankegang, at I stedet for å stå øs ut av min kunnskap som lærer, som egentlig ganske intetsigende når jeg tenker på det, så kan jeg heller gå inn og bruke min ekspertise og kompetanse til å veilede studentene og lede dem på rette veien. Og det vil variere for hver enkelt, og det en ganske utfordrende jobb for læreren, men også en ganske spennende jobb, for det læring egentlig handler om, å klare å tilpasse til hver enkelt. Og det mener jeg at PLN kan være en nyttig metode for å bruke for å få det til I praksis.